og vi kan kalle dette for en trygg appstore for innbyggere. Og dette er en tilsvarende trygg appstore for helsepersonell. Og det betyr at verktøyene som ligger i katalogen, de skal blant annet ha vært gjennom en sikkerhetssjekk. Og i tillegg så skal verktøyene tilfredsstille krav til helsefaglig kvalitet. Jeg heter, som det ble nevnt, Øystein Tveite, jobber med kommunikasjon og helseteknologi og digitalisering i Helsedirektoratet. Og har før, under og etter pandemi jobbet mye med helseapper og hvordan vi kan rigge oss sånn at de blir tryggere. Og vi kan nyttiggjøre oss helseapper i forebygging, mestring og oppfølging i større grad enn vi gjør. For jeg mener jo, og flere med meg mener jo, at potensialet er stort. Det er gode eksempler på at digital selvhjelp, eller assistert selvhjelp, eller veiledet selvhjelp, kan være veldig god hjelp for mange. Det kan nå mange. Man kan gjøre ting digitalt som man ikke så lett får til på papir, og det kan avlaste tjenesten jeg tror i betydelig grad. Vi har foreløpig til gode å se helt svart på hvitt i hvor stor grad. Men vi har gode eksempler på at digitale verktøy eller digital støtte kan være god forebygging, det kan være god læring og mestring, og det kan også støtte oppfølging og forløp. Digitale verktøy har jo den store fordelen at de er tilgjengelige 24-7 fra hvor som helst i verden. Du kan ta det i bruk hjemme på reise når som helst. Det kan være god hjelp i seg selv, men kanskje enda bedre hjelp hvis det er i dialog med og støtte fra tjenesten. Og det kan, og det har vi noen eksempler på, det kan bidra til økt kapasitet, økt rekkevidde per behandler. Det er også en del studier og eksempler som tyder på at i seg selv kan bidra til økt helsekompetanse, så sant den digitale innpakningen er enkel å ta i bruk. Vi har også sett på, vi har jo engasjert oss i dette her av en grunn, og sett blant annet på risikoen ved at vi sitter og venter og ikke gjør noe. Og da vil jeg gjerne trekke fram det som er veldig utbredt, at folk tar i bruk dårlige løsninger som ikke tar spesielt godt vare på personvern og selger data videre. Det er det mye eksempler på. Og der eksisterer jo et anarki, og forbrukere, vi kjenner det alle sammen, at vi er relativt ukritiske, så sant vi kan få fatt i en god tjeneste. Vi er ikke så nøye på å lese denne lange, uforståelige personvernerklæringen. Det er også eksempler på at folk tar i bruk løsninger som gir feil eller direkte skadelige råd, som bidrar til uhelse. Det som er helt vanlig er jo at folk ikke finner fram til gode løsninger. De velger mindre gode løsninger eller tullete løsninger. Og det er akkurat like vanskelig for helsepersonell og helsetjenesten å finne gode egnede løsninger som det er for folk flest. Det har vi fått mye tilbakemeldinger på. Og hva begrunner vi denne optimismen i da? Er vi bare ivrige, entusiastiske teknologioptimister? Vi er jo ikke det. Det pågår mye forskning. Evidensen eller dokumentasjonen på effekt, bieffekter og potensialet er økende. Den er fortsatt svak, men den er økende. Det er gjort veldig mye såkalte feasibility-studier, som viser egnethet innenfor ulike områder. Og kurven over pågående studier, altså økningen i pågående studier, er bratt. Det meste av forskning på dette feltet har foregått de siste årene, selv om det har foregått i en 20 års tid. Så her vil det raskt komme mye mer kunnskap. Det er også en god del norskutviklede løsninger som vi skal høre om rett etterpå. Også fulgt opp av gode studier. Det pågår en god del god forskning også i Norge. Her i Helsedirektoratet så fikk vi, for det første så har vi fusket i faget lenge selv. Vi har hatt
Vi hadde 10-årsjubileum på Røykeslutt-appen slutta i fjor. Så vi var tidlig ute. Vi var relativt tidlig ute etter at smarttelefoner ble allemannseie og utviklet slutta-appen som ble en publikumsvinner. Og nå har 1,3 millioner nedlastninger og målinger viser at vi har svært fornøyde brukere. Ikke randomiserte studier som viser at dette alene er god støtte til røykeslutt, men brukerne sier det er god støtte til røykeslutt. I pandemien så fikk vi en stor tildeling for å kjøpe inn og anskaffe og gjøre tilgjengelig verktøy for støtte til bedre psykisk helse. Et av de verktøyene vi kjøpte inn og gjorde tilgjengelig der ble en publikumssuksess og fikk drøyt 100 000 nedlastinger de første 12 månedene og 80 000 aktive brukere. Og målt med PROMS, som jeg håper mange kjenner til, så opplever altså 70% av brukerne reduserte plager, færre somatiske helseplager og bedre helserelatert livskvalitet etter 3 og 6 måneder. Så vi har et visst grunnlag for å si at det er potensial her. En av grunnene til at vi begynte å engasjere oss i dette er at det er en jungel. Det er enormt mye innovasjon fra bittesmå aktører, fra kjempestore aktører. Og det er mye kreativitet, og det er fryktelig mye tull og tøys, og det er mye som er bra som aldri kommer fram. Og det er det hele tatt mye som bør gjøres innenfor dette området. Hvis vi nå aksepterer at det finnes 350 000 helseapper, som noen oversikter viser, så er det bare en forsvinnende liten andel av disse som har et reelt antall brukere. De aller fleste av disse er døgnfluer, de blir ingen suksess, de har ikke nødvendigvis noe ved seg. Og noen få aktører er bedre på teknologi og mye bedre på markedsføring. Siden et godt stykke før pandemi så ble det tydelig at det etterlyses nasjonale grep. At man gjør det lettere for helsepersonell, helsetjeneste og folk flest å navigere seg fram til gode løsninger, og at man legger til rette for å ta i bruk gode løsninger. Teknologirådet har pekt på at vi går glipp av et potensial. Kreftforeningen har pekt på at det er vanskelig å være forbrukere og pasienter går glipp av noe og opererer på egen hånd. Forbrukerrådet har pekt på noe av det samme. Så hva skjer og hva blir gjort med dette? Det vi har på plass da, vi har jo et felles europeisk regelverk om medisinsk utstyr som også omfatter software. Det er i gang, det er virksomt. Det er også her i Norge så er det Legemiddelverket som håndhever det regelverket. Så har vi en ISO-standard som definerer krav til sikkerhet, personvern, teknisk kvalitet og effekt. Så har vi et veldig spennende pågående EU-initiativ for å etablere et felles europeisk kvalitetssikringssystem. Litt etter mønster fra energimerkingen som dere kjenner fra hvitevarer og diverse, som skal lage en felles rammeverk for å evaluere likt på tvers av land og presentere likt på tvers av land, så det også skal være lett å være forbruker. Vi har et nordisk prosjekt for å se dette samlet i Norden, siden de nordiske landene hver for seg er for små. Og så har vi gjort en kartlegging og ser at det pågår jo, hele Europa står jo i dette. Noen har kommet langt, noen har ikke kommet så langt, men alle europeiske land mer eller mindre ser at dette må håndteres på et bedre vis da. Som jeg nevnte, så pågår det en god del offensive og solide utprøvinger i norsk helsetjeneste. Og vi, sammen med Norsk Helsenett og Direktoratet for helse, så har vi i 2 år holdt på med prosjektet vi kaller Trygge helseapper, som nå blir en veileder
for kvalitetssikring av helseapper og digitale verktøy i den offentlige helsetjenesten. Når den klar, den klar, men den publiseres hvert øyeblikk hos Direktoratet for helse, da tror vi at det skal bli noe lettere for kommuner, helseforetak, helsedirektoratet og andre å både ta i bruk, evaluere og anbefale helseapper som ikke faller inn under regelverket for medisinsk utstyr, for det en god del av det også. Da blir det lettere å anskaffe og ta i bruk dette her. Så da håper vi at det skal være lettere å være en liten kommune og håndtere dette krevende med personvern og så videre. Da har vi basert på denne ISO-standarden, så har vi definert krav til personvern, datasikkerhet, brukervennlighet og dokumentasjon av effekt. Og tilpasset det til en norsk virkelighet. Da. Og det er viktig å understreke at dette gjelder da apper for mestring, læring, forebygging som ikke omfattes av regelverk for medisinsk utstyr. Det er leverandørenes ansvar å påse at man er i tråd med rett regelverk. Men vår erfaring med leverandørsiden er jo at det er umodent, og det er mange leverandører som foreløpig synes det er vanskelig å navigere i dette. Da. Så det er det ene. Det andre er finansiering. Det er ikke avklart. Dere vet jo at kommuner og helseforetak har jo et sørge for ansvar. I en ideell verden så anskaffer jo kommuner og sykehus egnet gode verktøy til sine innbyggere. Men så er det sånn at norske kommuner er små. Det er vanskelig å gjøre innkjøp. Det er vanskelig å gjøre disse vurderingene. Så vi tror jo at det kan være hensiktsmessig at vi anskaffer et litt nasjonalt utvalg av verktøy. Og gjør tilgjengelig for alle. Men vi ser jo også for oss at kommuner og helseforetak kan samarbeide om innkjøp, særlig når læring og mestring går på tvers av nivåene i helsetjenesten. Det som i hvert fall er på plass, og som Maiken skal snakke mer om, det er jo at vi har en katalog på Helse Norge, hvor alt dette kan bo og gjøres tilgjengelig, og hvor det skal være lett for både helsepersonell og brukere å finne egnet verktøy. Så sånn er det, og så skal jeg gi ordet videre til Lise. Så vi er altså en tverrfaglig helsefaglig forskningsavdeling som har som mål å skape kunnskap og løsninger for bedre helse og livskvalitet. Neste. Så, og sentralt i alt dette her er dette med klinisk og forskningsbasert evidens og ikke minst bruken med virkning. Neste. Vi har, altså avdelingen vår har også et eget prosjektstyringsrammeverk som går helt fra vi har en idé og til vi skriver søknad om forskningsmidler gjennom utvikling og til implementering som vi følger i alle våre forskningsprosjekt. Neste. Og da, altså det er to hoved, vi har holdt på med dette i over 20 år, vi hadde faktisk 20-årsjubileum i fjor, og det er to hovedområder som vår forskning har dekket eller fokusert på så langt. Det er dette med kommunikasjon, kartlegging, samhandling, samvalg, og vi har løsninger for forberedelse til konsultasjon, både for barn og for voksne, samhandlingsløsning, og også nå pågår det en studie som, hvor vi ser på hvordan vi kan støtte pårørende til intensivpasienter. Neste. Og det som egentlig, i hvert fall i de siste årene, kanskje har vært det største, det er dette med digitale løsninger for egenmestring og selvhjelp for oss. Der har vi en løsning som heter Stressproffen, som går på stressmestring. Den skal jeg snakke litt mer om snart. Så har vi Epio, som er et støtteverktøy for folk som lever med langvarige smerter. eChange, som er en helseapp for overvekt, støtte til vektstabilisering etter vektnedgang. Og alle disse her er forskningsbaserte med publikasjoner tilhørende. Og så har vi en helt ny løsning som heter Supersmart, kan gå til neste. Det er altså en digital løsning for mestring av stress blant barn i alderen 6-12 år.
Det den utviklet sammen med barn og fagpersoner, og den nå tilgjengelig for alle, gratis nedlasting, og du kan lese mer om den på supersmart.no. Neste. Men så for å velge ett eksempel på hvordan en god forskningsbasert helseapp utvikles og testes, så vil jeg snakke litt om Stressproffen, som opprinnelig var utviklet til støtte for pasienter med kreft. Neste. Og vi vet at det å få en kreftdiagnose og måtte gjennomgå behandling på kreft kan være veldig krevende. Og så vet vi også at det finnes evidensbaserte intervensjoner som kan være til støtte i sånne vanskelige utfordrende situasjoner, men ulempen er at de slett ikke alltid tilbys eller er tilgjengelige neste. Så vi søkte Kreftforeningen og fikk forskningsmidler til å designe og utvikle en digital løsning som kanskje kunne være bidra til å redusere stress hos mennesker med kreft. Neste. Og Stressproffen, den basert på på evidens, klinisk og forskningsbasert evidens. Neste. Vi har også hatt med oss pasienter med kreft og helsepersonell i utviklingen. Neste. Og vi har brukertestet Stressproffen i veldig mange iterasjoner neste, og også da kjørt en feasibility, en pilotstudie som så på brukervennlighet, brukbarhet og opplevd nytte av Stressproffen hos pasienter med kreft neste. Så innholdet i Stressproffen, det har vi skrevet selv, men det basert på kjente, anerkjente prinsipper, blant annet fra kognitiv atferdsterapi. Og det er 10 moduler eller kapitler, for å si det sånn, i Stressproffen som går på at det er mye psykoedukasjon, kunnskapsbasert innhold, men også en god del øvelser, altså pusteøvelser, mindfulness, visualisering, forskjellige typer progressiv muskelavslapping, ting som kan være til hjelp i utfordrende situasjoner. Da. Neste. Dette her bare eksempler på hvordan Stressproffen ser ut. Man kan velge å lytte, eller man kan lese. Neste. Du kan også registrere stressnivå hvis man ønsker. Man kan velge ut ting som man liker veldig godt og markere på det i sine favoritter. Det er en god del råd og tips inni her, ting man kan gjøre. Neste. Og så har vi jo da etter utvikling og brukertesting og pilottesting kjørt Stressproffen i en randomisert kontrollert studie. Da med voksne som var under behandling for kreft eller maks ett år etter ferdig behandling. Og de ble da randomisert til enten å få Stressproffen eller til en kontrollgruppe. Hovedutfallsmål her var opplevd stress. Neste. Og da vi kan se her, i gjennomsnitt så var de deltakerne ca. 50 år, men den yngste var 20 og den eldste var 78, så det var ganske stor spenn her på deltakerne. Det var mest kvinner, og ca. halvparten hadde brystkreft, men det var også en god del andre typer kreftdiagnoser involvert. Neste. Og da de som hadde tilgang til Stressproffen hadde statistisk signifikant reduksjon i opplevd stress etter 12 måneder sammenlignet med kontrollgruppa. Vi ser her at den største effekten var rundt 6 måneder, og det er faktisk gjennomgått for alle utvalgsmålene egentlig. Neste. Det gjelder også angst, som dere ser her. Neste. Og også de som fikk Stressproffen brukte over 12 måneder, hadde også signifikant nedgang i depresjon sammenlignet med kontrollgruppa. Neste. Sammen med dette med selvreguleringstretthet, som er evnen til å regulere tanker, følelser og atferd. Og som dere ser her, så var det spesielt signifikant etter 6 måneder, men også så over hele linja 12 måneder at man da hadde bedre, eller rapporterte bedre kapasitet til å regulere den. Neste. Det var også signifikant styrking av helserelatert livskvalitet på nesten alle skalaer her. Og det var også veldig tilfredsstillende å se at dette kunne ha så stor effekt. Neste.
Så konklusjonen her at stressproffen kan være til stor nytte for mange som har eller har hatt kreft. Neste. Og vi kjører også stressproffen i andre studier, blant annet i regi av kreftregistret akkurat nå. Og i tillegg så har vi begynt å se på andre grupper. Jeg tror vi alle kunne ha nytte av noe sånt som dette her. Akkurat nå så kjører vi faktisk en studie blant helsepersonell ved Oslo Universitetssykehus. Neste. Så det jo sånn at for å kunne si at noe evidensbasert, forskningsbasert, så må man kunne vise til fagfellevurderte publikasjoner som beskriver hva man har gjort og hva man har funnet. Her kan du bare klikke litt. Så vi har publisert på utviklingen, på piloten, på 3 måneders RCT-resultater. Der fikk vi også baksiden av tidsskriftet. Og 12 måneders resultatet publisert i ganske anerkjente tidsskriftet Cancer. Så har vi en populær vitenskapelig publikasjon, neste. Vi har noen blogger, neste. Og denne, altså stressproblemprosjektet, faktisk valgt ut av Helse Sør-Øst til å representere de i denne nasjonal forsknings- og innovasjonsrapport for 2022 til Helse- og omsorgsdirektoratet. Neste. Så da må jeg bare si kort takk. Det veldig mange å takke her. Det både nasjonale og internasjonale samarbeidspartnere, og ikke minst alle deltakere som har vært med fra starten til randomisert kontrollerte studien i stressproffen-studien. Neste. Så det jo sånn at vi en forskningsavdeling, og vi, det ikke alltid så lett å få tak i midler til å drifte løsningene etter at vi har vist at de etter en studie. Og da har altså Invento, som Helse Sør-Øst sin kommersialiseringsagent, startet selskapet D-Health, som jobber kun med våre løsninger og jobber med å få våre løsninger tilgjengelig. Tilgjengelig, sånn at faktisk i dag så kan både stressproppen og flere andre av våre løsninger lastes ned gjennom D-Health. Men vi jobber også med å få det gjort tilgjengelig, i hvert fall noen av de på Helse Norge etter hvert. Neste. Så dette siste sliden, og jeg må bare takke for oppmerksomheten med et lite bilde av denne glade gjengen som kollegaene mine ved avdeling for digital helseforskning. Takk. Men ja, jeg heter jo Maiken, som det har blitt nevnt her, og jobber i Norsk Helsenett. Og her jobber jeg med Helse Norge som leveransekoordinator for det vi kaller verktøyområdet. Så det vil si at jeg blant annet håndterer henvendelser fra aktører som ønsker å tilgjengeliggjøre selvstendige digitale verktøy på Helse Norge. Så ble det nevnt i sted at jeg har med kollegaen min Gro Vogt, for hun funksjonelt ansvarlig for blant annet verktøyområdet, så hun skal hjelpe med å svare på eventuelle spørsmål etter presentasjonene. Og en liten presisering, så vi bruker primært digitale verktøy i stedet for helseapper eller apper, siden vi bruker verktøybegrepet på Helse Norge. Så skal jeg dekke de 3 siste punktene i agenda for webinaret. Og det da, hvordan finner du digitale verktøy som gode anbefalte? Hvordan kan du sende ut og bruke digitale verktøy i samspill mellom behandler og pasient? Og hvordan kan du tilgjengeliggjøre digitale verktøy på Helse Norge? Men aller først så tenkte jeg bare gi en liten introduksjon til hva Helse Norge er. For jeg regner med at de fleste vet, eller godt kjent med Helse Norge, men kanskje i varierende grad. Og det Norsk Helsenett som driver Helse Norge, og de digitale helsetjenestene på Helse Norge de leveres da av Norsk Helsenett, helsesektoren og helsenæringen. Og kort fortalt så Helse Norge den offentlige helseportalen for innbyggere i Norge. Det betyr at for alt vi gjør, lager og tilrettelegger så det innbygger som står i sentrum. Så her vil innbygger finne kvalitetssikret helseinformasjon og selvbetjeningsløsninger, som gir tilgang til ulike helserelaterte tjenester på nett. Og så faktisk Helse Norge tilgjengelig både via helsenorge.no og Helse Norge-appen. Og nå når vi ut til veldig mange. Vi har passert 5 millioner registrerte brukere. Det inkluderer da fullmakter og på vegne av brukere, men det uansett gøy at vi når ut så bredt. Så vi skal gjøre det lett for innbygger å forstå og navigere i informasjon og tjenester innenfor helsesektoren. Og for å få til dette så tilrettelegger Helse Norge for et økosystem med digitale helsetjenester.
Så Helse Norge skal gjøre det lett for innbyggere å finne frem og bruke de helsetjenestene som relevante for seg, gitt den situasjonen hver enkelt i. Selv om det på baksiden så kan det jo være mange ulike aktører som tilbyr tjenester, og det kan jo være enda flere løsninger og databaser som brukes av hver enkelt av disse aktørene. Og som vi har sett nå, så skjer det jo veldig mye spennende innenfor utvikling av digitale verktøy, som også tema i dag. Så ved å integrere og knytte disse løsningene nærmere sammen til et felles digitalt økosystem, så kan vi tilby et mye rikere og bedre tilbud. I stedet for at hvert verktøy og hver tjeneste oppleves som en frittstående satellitt som ikke henger sammen med noe annet. Så det var en veldig kort om Helse Norge og økosystemtankegangen vår. Og så skal jeg, det jeg skal prate videre, om videre, det da hvordan verktøyområdet på Helse Norge fungerer. Så da skal jeg få svart ut de punktene i agendaen som jeg nevnte i sted. Hvordan finner du digitale verktøy som gode og anbefalte? Hvordan kan du sende ut og bruke digitale verktøy i samspill mellom behandler og pasient? Og hvordan kan du tilgjengeliggjøre digitale verktøy på Helse Norge? Og Helse Norge er en sikker, enkel og helhetlig distribusjonskanal for digitale verktøy, både for innbyggere og helsepersonell. Og den illustrasjonen her, den viser sammenhengen mellom Helse Norge, verktøyleverandører, verktøykatalogen, verktøytjenestene og verktøyformidleren. Det kanskje noen nye begreper for flere av dere, så jeg skal bare gå gjennom den her stegvis. Så som vi vet, så det jo veldig mange som utvikler eller anskaffer digitale verktøy nå, og vi opplever at flere og flere leverandører og helseaktører har verktøy de ønsker at skal være tilgjengelig via Helse Norge. Så NHN har da utviklet verktøykatalogen, som skal være en oversikt over selvstendige, kvalitetssikrede og godkjente verktøy. Verktøyene de må gjennom en egen prosess hos Helse Norge, for å sikre at alle kravene vi stiller tilfredsstilt før de eventuelt blir tilgjengeliggjort på Helse Norge. Og det betyr at verktøyene som ligger i katalogen, de skal blant annet ha vært gjennom en sikkerhetssjekk, slik at brukerne skal være trygge på at sine data og personopplysninger tas godt vare på. Og i tillegg så skal verktøyene tilfredsstille krav til helsefaglig kvalitet. Og selve kvalitetssikringen, det den offentlige helseaktøren som da har anskaffet eller utviklet verktøyene som har ansvar for det, mens vi kontrollerer at det gjennomført. Og verktøyene som finnes i verktøykatalogen, de tilgjengelige for innbygger under verktøyflisa på Helse Norge, og vi kan kalle dette for en trygg app store for innbyggere. Og dersom en behandler ønsker å sende et av verktøyene til en pasient, så kan behandleren gjøre dette via verktøyformidleren. Og dette en tilsvarende trygg app store for helsepersonell. Og da vil pasienten få varsel fra Helse Norge om at hun har fått et nytt verktøy, og pasienten finner det under mine verktøy på Helse Norge. Og dette med hvordan verktøyformidleren og verktøyflisa for innbygger fungerer, vil jeg vise raskt nå, så dere får et bedre innblikk i hvordan dette funker. Så vi har vist det veldig overordnet da, på grunn av tidsbegrensninger. Men verktøyformidleren, det en nettjeneste som tilgjengelig fra helseaktørportalen eller via API fra eget system. Og alle behandlere med HPR-nummer kan bruke løsningen. Så når en behandler logger inn, vil hun få en oversikt over alle verktøyene som ligger i katalogen, og hvilke verktøy behandleren har mulighet til å forskrive til pasienten. Og verktøyformidleren den henger sammen med verktøytjenestene på Helse Norge. Så når en behandler har forskrevet et verktøy til en pasient, så vil pasienten få varsling på SMS og eller e-post med beskjed om at hun har fått tilsendt et verktøy og må logge inn på Helse Norge. Når pasienten har logget inn, vil hun se at hun har fått en ny oppgave, og blir sendt videre til selve verktøyet som ligger under mine verktøy, som dere ser her. Noen verktøy de må forskrives, det vil si at innbygger trenger en resept, som vi kaller det, for å få tilgang til å kunne starte det opp. Og det sånn som jeg viste nå. Men det finnes da også mange verktøy som åpent tilgjengelige, og de kan innbygger finne selv og ta i bruk når de vil, både på åpne og innloggede sider.
Og som dere ser på bildet, så vil innbygger få mer informasjon om verktøyet og mulighet til å åpne det når de trykker på vis mer om verktøyet. Og behandlere kan fint forskrive slike åpne verktøy til pasienten også. Det gjør det enklere for pasienten å finne og ta i bruk verktøyet, og det vil gjøre det mer effektivt for behandler å formidle informasjon om verktøyet som anbefales. Så i stedet for at behandler for eksempel gir en brosjyre til pasienten og ber henne søke det opp, så kan behandler forskrive verktøyet til pasienten, og så vil hun få det inn på, under mine verktøy på Helse Norge. Så det var en veldig rask gjennomgang om hvordan, av hvordan dette funker på Helse Norge. Så for å oppsummere kort hva innbygger og behandler får mulighet til via Helse Norge, så vil jeg som innbygger få oversikt over trygge og kvalitetssikrede digitale helseverktøy. Jeg vil få mulighet til å ta i bruk digitale helseverktøy på egen hånd. Jeg vil få varsel og tilgang til digitale helseverktøy som behandlere sender meg på resept. Jeg vil få oversikt og enkel tilgang til digitale verktøy jeg bruker eller har brukt tidligere. Og jeg får en automatisk innlogging og overgang mellom Helse Norge og andre digitale verktøy som krever innlogging. Og som helsepersonell så kan jeg gi pasientene apper og verktøy på resept. Jeg kan enkelt følge opp pasientene og få tilgang til aktuelle data. Og jeg vil kunne gi kunnskap, veilede og motivere underveis uten at det nødvendigvis er behov for fysiske møtepunkter bestandig. Per i dag så skjer oppfølging ved bruk av digitale verktøy manuelt, men vi er i dialog med noen verktøyleverandører som tilbyr oppfølging i selve verktøyet, så det kan hende at vi får til dette etter hvert. Så verktøyområdet på Helse Norge, det vil kunne bli videreutviklet basert på behov og ønsker i sektoren. Det er viktig å presisere at slik det er i dag, så er det en minimumsversjon. Så det finnes et stort potensiale for forbedringer og videreutvikling. Og NHN ønsker som sagt å videreutvikle området i takt med interesse, ønsker og behov i sektorene. Så helt til slutt så vil jeg bare nevne at hvis dere har et konkret digitalt verktøy som dere ønsker å få inn i katalogen, så kan dere sjekke om det oppfyller kravene til å bli godkjent. Det ligger lenke til den siden hvor dere får oversikt over kravene i den foilen her. Eller så kan dere ta kontakt med Helse Norge sitt idé- og bestillingsmottak hvis du ønsker å få flere digitale verktøy inn i katalogen, eller hvis du har ønsker og behov til funksjonalitet utover det som finnes i dag. Da.